Som Tom Jørgen nevnte litt tidligere i dag, så gjennomfører Sjømatrådet årlig en kjempestor forbrukerundersøkelse i mer enn 20 markeder eller land over hele jorda. Denne undersøkelsen handler i bunn og grunn om holdninger og adferd knyttet til fisk- og sjømatkonsum. Det jeg har gjort er å plukke ut noen analyser og resultater som gjelder for konsumentene her hjemme i Norge, som jeg da vil dele med dere. Jeg skal også se litt nærmere på forskjeller mellom aldersgrupper. Det vi skal snakke om er hva er viktig for at akkurat du kjøper fisk- og sjømatprodukter, og hva er viktig for at akkurat du handler de i den butikken du gjør. I hovedsak så kan vi snakke om forskjellen mellom produkt og butikk. For å gjøre saken enda litt lettere igjen, så kan vi altså rangere disse viktige årsakene etter gjennomsnittsverdier. Det vi ser da er at det er velsmakende som er viktigst for oss nordmenn, etterfulgt av at den skal være trygg å spise, og at den skal være sunn. At fisk og sjømaten er tilgjengelig der vi vanligvis handler, kommer på en fjerdeplass, etterfulgt av at den skal være lett å tilberede. Og det er kanskje noe vi kjenner oss igjen med, at det kan være litt vanskelig å lage fisk innimellom. Hvis vi ser på aldersforskjeller, så er det altså litt viktigere for den eldste aldersgruppen at fisken skal være velsmakende, og at den skal være sunn. Når det gjelder de yngste, så er det viktigere for dem med bærekraft, med pris, og at den skal være lett å tilberede. Så det vi ser er at det er forskjeller mellom aldersgruppene på hvordan de oppfatter disse tingene. Men det vil også være forskjeller basert på andre ting, sånn som inntekt, utdanning, livsfase, familiesituasjon, og så videre. Viktigst er det at butikken har kvalitetsmerker, etterfulgt av at den er i nærheten av der man bor eller jobber, som kanskje er tilfelle foran her. På tredje plass kommer det at den har opphavsmerkede produkter. Det vi også kan se på nå er før så har vi sett litt på årsaker til hvorfor vi kjøper fisk og sjømat. Nå har vi sett på litt av hvorfor man handler fisk og sjømaten i den butikken man gjør. Disse årsakene påvirker butikkvalgene. At fisk- og sjømatproduktene er opphavsmerket er faktisk et topp 5-driver fordi at vi handler fisk- og sjømatprodukter og ser på kvalitet. Og det er kanskje ikke så rart i og med at vi kjenner godt til, har god tillit til, den sjømaten som produseres her hjemme i Norge. At sjømaten er tilgjengelig der vi vanligvis handler, er den sterkeste driveren for å handle fisk og sjømat nære hjemme eller jobb. Den dytter faktisk velsmakende ned fra en førsteplass. Det jeg har gjort nå er å gi dere en liten smakebit og kaste litt lys på årsaker til at vi kjøper fisk og sjømat der vi gjør, og hvorfor det er viktig for oss å kjøpe fisk og sjømat. Kanskje akkurat du kjenner deg igjen i dette her.